sjekke så om å få med deg alt skrot eller noe sånt. Ikke minst. Jeg bruker en tanke at jeg har råttet her. Køttet i forfølge, og så prøvde jeg det. Så da får vi mamma det. Jeg finner det. Hvor gammel er det du finner? Stemmer. Det är du som är bror. Vad såg du över? Har han... Han ska vara med. Ja. Ta en sveptur i privatflyet. Ja. Du har Bill Gates. Ja. Bare på shoppingtur i dag.